Velkommen tilbake til en ny video, og i dag skal vi endelig snakke om Terrifier 3. Terrifier 3 var den 2024-filmen jeg gledet meg mest til å se, og så var den så bra at jeg så den på kino. 2 ganger. Og den var alt det jeg hadde håpet på. Så la oss begynne. Filmen starter på dagen før julaften, og så er det en familie som sover i huset sitt. Vel, nesten hele familien. Men så hører de ingenting, så hun må rett tilbake til seng. Og så finner mammaen ut at døren var åpen, så hun må låse den sånn at ingen kommer inn. Men jeg tror noen kom inn allerede. Santa? Og gode gamle Santa har drevet med crossfit, ser det ut som. Han er veldig tynn. Og så begynner han å lete etter noe i den store julesekken hans. Og da finner han den fantastiske juleøksen hans, som han bruker til å spre glede til alle barna på jorden. Eller kanskje bare å spre organer rundt i rommene til barna. Juliet, I told you to stay out of my room. Etter å ha spredt litt julestemning til denne lille gutten, så går han inn i foreldrene sitt rom. Og så begynner julenissen å hakke opp pappaen deres, og så hører ikke mamma noe. Jeg vet ikke hvordan du kan sove igjen disse lydene. Men så ser hun at hun har blod på armen, så skrur hun på lyset, og der ser man endelig Art. Og da gjør hun en Here's Johnny på hun mammaen. Og så prøver Art å slå henne med øksen som meg som prøver å ta en flue. Og så setter han øksen rett i magen hennes. Så gir han henne en liten tapp på skulderen. Og så vil Art teste sin indre frisør, så han gir henne en fresh fade. Og etter en lang, stressende natt så tar han seg litt lunsj med noen kjeks og melk. Og du vet jo Art, du vet hvor snill han er, så klart vasker han tallerken etterpå. Og da hører han hun der jenten fra starten, og hun overlever sikkert ikke. Vi får ikke sett det, men jeg tror ikke hun overlever. Og så kutter filmen til det stedet den andre filmen slutta, der det er en politimann som ser rundt. Og så finner han den hodeløse kroppen til Art. Å, den er død, ja. Never mind. Og så tar Art toget med hodet til politimannen. Black and white, ikke sant? Og så er vi tilbake på sykehuset. En mann som jobber der hører et skrik, og så ser han at en som jobber der blir spist på. Please help me. Ikke snakk når du har mat i munnen din. Og så ser han Art sin hodeløse kropp. Så ja, han dør. Og så tar Art og Vicky Subwayen, og så er det en mann som er dresset som Art. Yo. Og så har Art og Vicky funnet seg et hus i skogen, og så har Vicky funnet et klovnehorn. Selv Art synes det er irriterende. Og så ser Vicky noen veldig smakfulle rotter. Æsj. Og så finner Art en stol han kan gynge i. Og så ser Vicky seg selv i speilet og knuser speilet, fordi hun hater og hvordan hun ser ut. Akkurat som. Og så tar Vicky seg et deilig, rolig bad, imens hun gjør ting som du ikke burde gjøre. Og så gynger Art i stolen sin, fordi det er gøy å gynge. Og så får vi en pause fra Art når vi møter Greg, som er onkelen til Sienna, som skal hente henne på et sykehus. Og så kjører de til huset sitt når vi møter den mest irriterende karakteren i hele filmen. Gabby. Jeg synes at hun er verre enn Art. Vi møter også tante Jess. Tilbake i huset i skogen så ser vi 2 menn som skal rive ned huset Art er i. Sienna finner et gammelt bilde av henne og pappaen hennes. Og så er det en flashback-scene. Pappaen tegner tegninger, og så tegner han alltid gutter som superhelter, men så har han plutselig noe til Sienna. Og så begynner Gabby å lese dagboken til Sienna, og det er ikke lov. De 2 mennene i Art sitt hus har nå splittet opp, og så finner de Art og Victoria. Og Victoria har masse dritt på seg. Oi, en død person, du må ringe 911. Hvorfor tar du bilder? Og så kommer de til live igjen. Han ene mannen får det enkelt, men han andre... Og så tar Art seg en god strekk etter å ha suttet i en stolen for 5 år. Og så holder Art denne mannen fast til bakken mens han prøver å lage de beste gorillalydene. Vicky kommer inn akkurat da Art har en boxcutter, og så kutter han hodet hans åpent og river det åpent. Åja, Vicky gjør hva hun gjør mens hun ser på. Tilbake til Sienna som har middag nå, så snakker Gabby om arren hennes. I like her scars. Og så plutselig så besøker Brooke. Det er venn til Sienna. Hun er så snill. Pass the rice. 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 Jeg tror hun vil ha ris. Og så møter vi endelig Jonathan som er på skolen nå. Og da han går inn i rommet sitt, så er roommaten hans getting busy. Og kjæresten til Cole er Mia, og hun er et fan av Jonathan. Fangirl? Eat me. I have to get his autograph. Vi ser at Art driver og bygger et nytt våpen, og så jeg lurer egentlig på hva det kan være. Kanskje det er en flammekaster eller en ny pistol.
Eller kanskje det er... Åja, en liquid nitrogen sprayer. Ser ut som Art ikke er et fan av Ratatouille. Og så ser vi at Sienna holder på å gjøre make-up på Gabby. It looks amazing. Og så kutter vi til julenissen som har hatt litt for mye å drikke. Så når Art går forbi vinduet, så ser han. Og tingen er, julenissen er faktisk snill mot han. Og så kutter vi til en veldig trist scene hvor Sienna og Aunt Jess snakker om den døde mammaen til Sienna. I miss her. I miss her so much. Og så er julenissen så snill at han... Og så spanderer julenissen drikke på Art, så hyggelig. Og så tisser han også på julenissen. Og da begynner han bare å skyte alle. Og så binder han fast julenissen til en stol mens han tar på The Drip. Og så tar Art frem denne liquid nitrogen sprayeren hans, og så sier julenissen at han har mange barn som han elsker. Og siden Art hater tanken på barn, så fryser han julenissen. Og så knuser han føttene hans med en hammer. Og så gjør han det samme med fjeset hans og knuser fjeset hans. Og så tar han av skjegg hans, fordi alle julenisser trenger skjegg. Og tilbake i huset driver Jess og Greg og snakker om Sienna og Gabby. De snakker om det virkelig er en god idé å ha Sienna i huset deres. Fordi hva er poenget å hjelpe folk i nød? Vi kutter tilbake til Sienna som skriver i dagboken sin, og så finner hun et gammelt kort av Jonathan som skrev til henne. Og det sier at de må drepe den lille klovnejenten fordi hun er en demon, og ja, lille jenter er faktisk demoner. Den neste dagen shopper Sienna og Gabby etter en julegave for Jonathan. Og så begynner den der hyggelige klovnekafé-sangen å spille igjen. Dammit, jeg var så nærme å fjerne den fra hodet mitt. Og så ser Sienna Art med masken sin på. Tilbake til Jonathan som ser på denne podcastet til den der Mia. Og der driver de og sier at Sienna er morderen. Senere så kommer Sienna til skolen til Jonathan for å snakke med han. Og så sier Jonathan at han ikke kan komme til huset til Sienna for julen fordi han er blitt invitert til en julefest. Og så kommer han der Cole. Well, you've got a cool baby bro here, and I treat him like he's my own. You treat me like shit. Og så kommer Mia og bare snakker om at hun ville ha Sienna på podcastet og sånn der. Men det er jo bare Sienna drittsur. Og så snakker Sienna og Jonathan om Victoria og at hun er en demon som hjelper Art å drepe folk. Og da sier Sienna at hun må tilbake til karnevalet for å hente sverdet som ennå er i Terrifier-riden. Tilbake til Art som nå er i et kjøpesenter og later som han er julenissen der. Og så lokker han en liten jente og så gir henne en dukke. Ja, det er første gang han har gjort noe snilt. Siden ett barn fikk en presang, så betyr det at alle andre må få en presang. Men så blir Art kastet ut akkurat da en bombe skjer. Og så ser vi Sienna igjen som har tatt sverdet uten at vi får sett det, og så setter hun sverdet bak treet akkurat der Gabby kommer. Åh. Is it for me? Nei, det er ikke til deg, det skal brukes på deg. Og nå har Art kommet til den der julefesten som Jonathan er på i mest et av de beste sangene av filmen spiller. Hos Sienna igjen så sier hun at hun ikke vil ha noe frokostblanding, og så sier Gabby at hun ikke liker frokostblanding. How'd you know I don't like cereal? Ser ut som Gabby har lest hele dagboken til Sienna. Og så er vi tilbake hos Cole og Mia, og så snakker Mia om at hun vil ha et intervju med Jonathan og Sienna om Art. Og så har Cole på det morsomste kostymet noensinne. Jeg bare lo så hardt når jeg så det her. Og da Art går forbi rommet dem, så begynner Mia å snakke om hvordan Art lukter og sånn. What does he smell like? You sound like you want to fuck him. I don't want to fuck him. Og så bruker Mia den beste måten å overtale noen på. Sex i dusjen. Art er også der, bare at han bruker det stedet som det skal. Og så leter Art gjennom den magiske juletsekken hans igjen. Og der finner han den magiske julemotorsagen hans, som blir brukt til å spre juleglede til eldre folk. Så denne her dusjen er basically bare Alice sin død på nytt. Art starter først med å sage gjennom glasset, og så sager han inn i hånden til Cole, og så sager han gjennom fingrene hans. Han gjør også det samme med foten hans. Og da brekker foten hans som gjør sånn at han faller ned på kne. Og så er det Mia sin tur.
Eller i hvert fall får du noen gratis briller ut av det. Og siden Mia ikke er her lenger nå, hun er litt overalt i dusjen egentlig nå, så går Art over til Cole. Og så river Art av foten til Cole og lukter på den, og så lukter den dårlig selv om han nettopp dusja. Hvor stinkende må det være for å lukte dårlig ennå når du har dusja? Og så setter Art motorsagen rett gjennom... og så sager Art Cole i to imens den beste sangen av filmen spiller. Og så sager han av halvdelen av hodet hans, og så sager han av armen hans. Og så lager han en snøengel i blodet deres, fordi snøengler er gøye. Tilbake til den flashback-scenen så ser vi hva pappaen tegner til Sienna. Det er det kostymet fra den andre. Men når Sienna prøver å ta det, så bare ser det ut som pappaen likte tegningen litt så mye. Han vil bare beholde den. Og så er det plutselig en demon der som driver og hamrer på noe. Hva hamrer du på? Ok, wow, jeg spurte bare. Og da Sienna våkner opp, så hører hun Greg og Aunt Jess som snakker om at de vil drepe Sienna, men så ser vi at det bare er Victoria. Og så driver Art og spikrer Greg fast til veggen som Jesus. Og så knocker de Sienna ut. Og da han våkner opp igjen, så ser hun at hun er bundet fast til en stol sammen med Aunt Jess. Og så dekorerer Art juletreet med Gregs organer og hode. Men heldigvis har Vicky og Art en presang til Jess. Gabby sitt hode, yes! Og siden for en rar grunn Jess er sint og lei seg, at datteren hennes er død, så må Art og Vicky roe henne ned med en tube gjennom munnen. Og så tar Art en hammer og hamrer tuben lenger ned munnen henne, sånn at rottene kommer enkelt inn. Rottene? Og så ender rottene opp i tuben sånn at de kommer inn i halsen hennes. Men de rottene må jo ut, så de kutter halsen hennes sånn at rottene kan komme seg ut. Og så får Sienna også en julegave. Tornekronen. Og så sier Victoria at det skjelettet ikke er Gabby. Så betyr det at... come on! Og så finner vi ut at det der hodet egentlig er Jonathan sitt, men jeg tror ikke på det. Og så prøver Victoria å gjøre Sienna om til en demon, men Sienna er litt for sterk for sånn der. Og så sier Gabby at hun er sorry for at Sienna ikke fikk åpne presangen hennes. Så de gir Sienna presangen. Men hun kan jo ikke åpne presangen for hendene hennes har blitt knust av en hammer. Men heldigvis så er sverd inne i presangen, og det gjør sånn at hendene hennes er helt normale igjen. Og da dreper hun Victoria. Men så er Art tilbake med motorsagen sin, og så er det en episk fight-scene. Og så får Sienna fjeset sitt most inn i organene til Greg, og så begynner Art bare å slå henne med organene hans. Og så klarer Sienna endelig å stikke Art med sverdet, og så rett da han er i ferd med å dø, så åpner helvete, og så faller Gabby inn i helvete. Så har Art klart å rømme ved å komme seg ut av vinduet, og nå tar han bussen, og det er sånn filmen slutter. Ha det.